Investeringsleder og en for seksjonsleder. Innholdet i dem er helt lik malene som vi ellers skal bruke, med stillingens formål, organisatorisk plassering, kompetansekravene til stillingen og ansvar og arbeidsoppgaver. Alle våre ledere skal tildeles her i kompetanseportalen, sånn at det ikke er noen tvil om hva som stilles til krav i stillingene deres. Og så er det jo sånn at vi har litt på herre området også, litt tomere og banari i EQS. Det ligger fryktelig mye forskjellige funksjonsbeskrivelser tilgjengelig. Så har vært en skog å finne fram til, og ikke spesielt enkelt. Så etter hvert så er vi nødt til å prøve å få gjort noe til å gjøre den her ikke tilgjengelig eller historisk, for å se det sånn. Og så spør han Kjetil her, hva med de spesielle kravene? For det må det jo være. Noen plasser så er det noen spesielle krav som stilles til spesielle lederstillinger. De legger dere da sånn som man ellers kan gjøre. Når dere tildeler funksjonsbeskrivelsen i kompetanseportalen, så er det et eget punkt der man beskriver det særskilte, spesielle tilpasninger som ligger innenfor det myndigheten og ansvaret som den lederen har. Det, Kari, ja. Vil du ha spørsmål underveis? Ja, da, det kan jeg ta, ja. Da spør Kjetil Ansem, hva med tilleggskrav internt til egen enhet? Ja, det var det jeg visste nå. Ja. Når du tildeler i kompetanseportalen, når du tildeler, sånn som jeg har tildelt til en Atle her, da, som eksempel, så tildeler jeg funksjonsbeskrivelsen som seksjonsleder, som er grunnlaget for den jobben vi krever av han som leder. Og så hvis han har et spesielt fagområde i tillegg, eller et spesielt ansvar i sin stilling, så skriver vi inn det under myndighet og ansvarsområde, like som på bildet her i kompetanseportalen. Ja. Da har en Atle kommet seg på og har satt på opptaket, og så oppdaterer jeg den agendaen som vi har i dag fortløpende etter hvordan denne dagen blir, sånn at opptaket blir greit i forhold til klokkeslett og mulighet for å navigere seg frem i ettertid. Supert. Og hvis det var sånn at Atle ikke fikk til å sette på opptaket før jeg begynte, så kan jeg ta opp det en gang til, så vi får lagt det ut for dem som ikke var her i dag. Da. Er det noe spørsmål til... Jeg har ikke, faktisk ikke så veldig mye mer informasjon knyttet til det. Er det noen som har noe mer spørsmål i tillegg til Kjetil? Alt var klart og tydelig. Jeg kan sende ut en mail. Jeg tenkte jeg skulle sende ut en mail om det her, uansett med beskrivelse av det. Men vi tenkte at det kunne være greit, og i og med at det er så mange som deltar på hele dagene våre, så tenkte jeg at det var greit å si kort om det. Jeg visste jo det, hvis dere, de fleste av dem, tog dere var sikkert i ledersamlingen til direktøren også. Det nevnte jeg egentlig som EQS-dokumentet som sier noen ting om lederkravene til dere. Og jeg nevnte også at vi har utarbeidt felles funksjonsbeskrivelser med utgangspunkt i det. Så det var litt grunnlaget for at vi tenkte det var greit å ta en gjennomgang i temaene i dag. Kjetil har et spørsmål før jeg gir ordet over til Atle. Ja, det gir meg ikke så fort jeg vet, Kari. Nei, det er godt, det Kjetil. Du, et spørsmål fra Skjeie er at vi har jo egne dokumenter hos oss, funksjonsbeskrivelsen, som går på de ulike seksjonslederne, og litt etter hva slags faglig ansvar de er tillagt på i de ulike rollene. Ja. Der ser du det at den på en måte den malen, eller det dokumentet som du viser til, det er jo på en måte en sånn, om vi skal se, en sånn grunnmur i forhold til hva som er av krav overfor lederne. Og da er mitt spørsmål, for at det er klart, utenfor å sette og skrive inn alle de særkravene i den der kompetanseportalen, så er jo mitt ønske at jeg kunne ha brukt de beskrivelsene jeg har allerede, som for så vidt inneholder alle de punktene som ligger der, men i tillegg, altså at jeg bruker utgangspunktet den seksjonslederen, eller det dokumentet som du viste som en mal, og så føyer man på tilleggskule punkter som sender meg. Hvordan stiller man seg til dere? Skal det på en måte være enhetlig at vi kjører kun den på alle? Vi har faktisk hatt en dialog akkurat på dette i dag, Kjell. Dette er jo litt sånn dynamisk, vi må prøve å få det til å fungere best mulig uten at det blir en skog.
Og det som vi har sendt litt I melding om oss, det for at I funksjonsbeskrivelsen som jeg har oppe her, nei, nå har jeg sluttet å dele, det står jo et eget punkt 5 der også, ikke sant, om spesielle funksjoner og spesielt ansvar. Sånn at vi kan jo se at det jo lagt opp til at man også skal kunne bruke det, sant, med å legge inn noen punkter. Ja, der har han hatt det den, vet du, ser du, på punkt 5 der, Kjetil, så står det faktisk det samme egentlig som det gjør I kompetanseportalen I forhold til at du har spesielle oppgaver eller krav, funksjoner I stillingen. Og så tror jeg, jeg vet ikke om jeg har lyst til å være så rigid og si at det komplett umulig å gjøre det. I all hovedsak så har jeg lyst til å si at vi prøver å tildele, altså det viktigste I hvert fall, at I kompetanseportalen så skal funksjonsbeskrivelsene på leder være tildelt. Det nå det viktigste, så lederne våre sikre på hva de har av oppdrag, og det skal de få I kompetanseplanen. Og så kan det hende at vi må kunne prøve oss litt fram om det mest nyttig å bruke kompetanseportalen, eller om det skal være lov til å benytte seg av punkt 5 I funksjonsbeskrivelsen her. Avhengig med det selvfølgelig at Når vi gjør den spesiell, så får man ikke med seg endringene som gjøres I den sentrale. Skjønte du den problemstillingen? Var det litt kronglet til å forklare? Nei, men jeg skjønte hva du mente. Ja, så at vi oppfordret til at vi bruker kompetanseplanen sånn at vi sikrer innholdet I det overordnede prosedyrene. Og så må dere gi oss tilbakemelding hvis at det blir fryktelig tungvint, og hvis at det ikke blir funksjonelt, for dere tror jeg vi kan se så lett. Ja, det greit. Ja. Altså, jeg har brukt punkt 6 som for så vidt også står I dokumentet som på en måte har beskrevet de spesielle tingene, men det klart det får jo et annet EQS-nummer enn generelle som på en måte ligger til botten da. Ja, og så det at når vi gjør noen endringer så får vi ikke med det, men gi oss tilbakemelding hvis det blir noe vink. Ja. Da tror jeg meg før du kom på. Det var altså så bra. Jeg har hatt mandag på en tirsdag jeg da. Satt på et møterom og gikk fra et møte og skulle inn I det andre, hadde klargjort det meste, og så plutselig så får jeg ikke lov til å bruke Outlook mer. Så nå står jeg foran pulten min, og da ser jeg rarere ut med headset, og sånn det. Temaene I dag, Kari skulle jo sette I gang her, og så skulle vi ha... Vi skulle ha egentlig hatt... Ingvild og Ann-Marie inne på dette med arbeidstidsavvik og oppfølging av disse. Det utsatt til neste gang på grunn av sykdom. Så har jo Kari tatt dette med funksjonsbeskrivelser nå. Vi skal få en gjennomgang av ny prosedyre for videre og masterutdanninger ved Marit. Og så kommer Åsmund og tar oss inn I innovasjon. Klinikken og innovasjon I HNT før PRS-supporten kommer inn på hva som nytt fra dem. Så avslutter vi når vi ferdige. Det blir litt kortere møte regner med I dag enn vanlig på grunn av frafall her. Jeg har tenkt å vise dere fort siden vår. Sikkert flere av dere som har tatt den I bruk. Og inne der, men jeg tenkte nå at fortsatt en gang så skal vi vise den. Under nettverk så ligger da temadagene her nede. Hvis du åpner på år 2021 så ligger de forskjellige datoene nedover. Det som var forrige møte 16. februar. Her ligger da planen med korrigerte tidspunkter sånn at det lett å ta opp videoopptaket og se der. Og presentasjonen som ble brukt ligger der. Her temaene tydeliggjort. Så det bør være ganske fort gjort å finne ut hvilket møte, hva man snakket om det og det. Sånn det gjort også klart for dette møtet her. Det noen som har noen umiddelbare kommentarer til hvordan dette fungerer med å gå tilbake og finne ting? Det var det ikke. Da henstiller jeg alle til å komme med aktuelle tema. Helst korte tema som berører de fleste på
tredje og fjerde nivå, for det dem vi i hovedsak henvender oss til i disse møtene her. Men det også tillitsvalgte som hører på. Det en del administrativt kontorpersonell som støtter lederne som inviteres inn i møtet, slik at de kan gjøre jobben sin ordentlig. Fremtidige tema som ønskes å tatt opp, det må dere sende til meg. Og på den siden for temadag så dere datoene som tatt ut frem til sommeren. Da skal jeg bla meg forbi Kari sitt, og da vi på Marit sitt. Marit, vil du at jeg tar opp selve prosedyren? Ja, hvis du vil styre det tekniske, så tar du den opp. Da gjør jeg det. Kan jeg komme på video? Du skal helst være på video. Alle som skal si noe, de må være på video. Ja. Jeg kan jo begynne å snakke litt der, mens du leter da. 28.5.22. 28.5.22. Ja. Denne prosedyren ble jo startet for lenge siden jeg faktisk med så at vi stemmer som er ennå, så har jeg tatt opp tråden og fortsatt. Og så ble den sendt på høring i tidlig høst, og det kom inn en del høringsinnspill. Og så hadde vi drøfting på den nå rett på nyåret. Og da endte vi opp med den her. Og så hensikten med prosedyrer, det jo at vi skal gjøre ting likt. Eller mest mulig likt. For vi en stor organisasjon, og det ulike behov, men sånn innenfor en visse rammer skal vi prøve å gjøre det likt i forhold til når vi støtter videre og masterutdanning. Vi vet at det kan være vanskelig noen gang, for det noen spesielle behov, men da får man justere seg ut fra den prosedyra og de malene som ligger. I forhold til heltids videreutdanning og de her utdanningsstillingene som stort sett spesialsykepleiere, så det egne retningslinjer og maler for det. Så vi bruker ikke den her prosedyren på dem. Skal vi se. Du kan ta opp den deltids og heltids Atle, så kan vi gå rett i en ny døgn. Det som viktig da, at disse malene må jo justeres når man bruker dem. For det står en del sånne klammer, sånn at man får en sånn ryddig avtale. Litt tregt det der, Atle. I dag det ikke bare jeg som tregt, det også systemet. Men det har vært litt sånn til flere, tror jeg. Hvis du tar den opp på en sånn side, så blir det kanskje litt større. Skal vi se om han vil det? Han vil ikke det. Nei, det er ikke sikkert han vil det. Men det som da, det at han justerer inn altså, hvem gjelder her avtalen for, hvilke fag, hvilke undervisningssted. Og så er det betingelsene. Og det er jo det vi må prøve å være litt lik i forhold til hvor mye fri gir vi, hvor mye skal en jobbe, hvor omfattende skal studiet. Og det vil jo være litt ulikt. Og så har vi sagt at i utgangspunktet så dekker vi ikke reise opphold, men i noen tilfeller så kan jo det være fornuftig. Og da må det legges inn. Da kan en ikke gjøre en muntlig avtale om det, men legge det inn, sånn at det vi avtaler, det står skriftlig. Det jo spesielt under punkt 2. Og da må man justere og ta bort sånn at det ikke blir masse tekst, og så kommer det vi har bestemt litt sånn bort i det. I forhold til bindingstida så ligger det jo en eksempel under relatert, men sånn i utgangspunktet så følger vi region sine regler, med at du skal dobbel
i forhold til den permisjonstiden du har. Og så vet vi at det noen som har litt andre måter å bygge kompetanse på. Jeg tror for eksempel at fysioterapeutene de bygger kurs og gjør det over lang tid, som gir en kompetanse i enden. De gir jo kompetanse underveis, og da kan det jo være greit å vurdere skal noe av bindingstiden tas underveis. Hvis det tar 5 år å bygge opp kursrekka for å komme til en kompetanse, så er det kanskje urimelig at alt tas etterpå. Men det er sånne vurderinger som må gjøres av den enkelte i den enkelte sak. Men i hovedsak, dobling, minimum 6 måneder og maksimum 2 år. Og blir det permisjoner underveis, så må man justere. Og det er litt viktig hvis man justerer avtalen, at man faktisk gjør det skriftlig, og at det legges inn på personalmappa. For det blir veldig ugreit hvis det blir brudd og vi ikke har tydelige avtaler. Og så er det jo viktig for oss at folk tar videreutdanning som vi har behov for, og det er viktig som karriereveier for ansatte. Og da er det greit at vi har et felles system. Jipp. Var det noen spørsmål og kommentarer til Marit? Ingenting i chatten, eller? Ingenting i chatten. Da kjører vi på videre. Da er vi kommet til Åsmund. Slår på kameraet sitt, og så får vi se og høre han. Der var du, vet du. Ja, kjører du bilder, Atle? Jeg kjører bilder, sier neste du, så kjører jeg neste. Ja. Da er det hyggelig for meg å få presentere litt i forhold til det med innovasjonsarbeid i Helse Nord-Trøndelag. Jeg har jo vært det som kalles for innovasjonsrådgiver nå i et halvt års tid. Så jeg tenker at jeg tar dere med på i dag, det er litt av egentlig min prosess også for å forstå innovasjonsarbeid og hvordan vi jobber med det i Helse Nord-Trøndelag. Jeg tenker at forhåpentligvis er det veldig mye av det jeg sier som er kjent nok for dere, men at det kan være greit å tenke gjennom det i forhold til de funksjonene dere har rundt omkring. Så har jeg tenkt bare å se litt om hvor ble det av innovasjonsklinikken, og litt hvordan vi tenker organiseringen av tjenester videre. Da kan du skifte, Atle. Det er en del av dem som i min gamle jobb har spurt, jeg får gjentatte spørsmål, hva er det egentlig du gjør da? For innovasjon, innovasjon er jo et begrep som på mange måter man ikke bruker så mye. Men jeg rekner meg at alle dere som er her i dag har vært berørt alle på en eller annen måte og jobbet med det. Det er altså det er utvikling og det vi kommer på noe nytt i organisasjonen, og det som er viktig med det, det er jo at det ikke bare er en idé og noe vi tester ut, men at vi faktisk får ting til å skje og at vi får resultat ut av det. Og innovasjonen berører egentlig alle de områdene som vi jobber med i helseforetaket. Så det er et ganske bredt tema. Tar vi neste til Atle. Man deler gjerne innovasjons opp i to områder, med produktinnovasjon og tjenesteinnovasjon. Det vi ofte snakker om, det er produktinnovasjon. Det er kanskje det som er minst spennende, for å si det sånn, men det er det vi ofte forbinder med begrepet. Og så vet vi at det foregår nesten aldri produktinnovasjon uten at det er en tjenesteinnovasjon sammen med. Eller i hvert fall bør være en tjenesteinnovasjon sammen med. Teknologi, innføring av ny teknologi, da må man se på hvordan man jobber, hvordan vi skal forholde oss i forhold til den nye teknologien.
Det er jo spesielt aktuelt nå i forbindelse med innføring av helseplattformen, som, der man tenker at teknologien kanskje utgjør 20% av prosessen, og 80% er endring, organisasjonsutvikling og da tjenesteinnovasjon. Så det tror jeg er viktig at vi har med oss. Da kan du skifte, Atle. Det er litt sånn vanlig å dele mellom inkrementell innovasjon, et begrep som jeg ikke er vant til å bruke i hvert fall, og radikal innovasjon. Jeg tror de fleste av oss det daglig har små og store forbedringsarbeid der vi utvikler tjenestene våre, så det kalles også inkrementell innovasjon. Vi prøver å ta tak i det vi har, vi prøver å gjøre det litt bedre, og av og til så skjer det ting som er en mer radikal innovasjon som forandrer tjenestene våre betydelig. Kanskje det beste eksempelet på det siste året er jo innføring av videokonsultasjoner som vi omtrent som forandret måten å jobbe på ganske radikalt. Og så har vi jo da små utviklingsprosjekt knyttet til det igjen, så sånn som vi gjorde det i høst, sånn gjør vi det ikke lenger nå. Det er hele tiden små utviklingsprosjekt som foregår for å forbedre oss. Da tar du neste. Det er ofte også sånn at man forbinder innovasjon med at det skal være noe nyskapende og helt nytt for verden og på området, men sånn er ikke det. Innovasjon kan være noen som er godt kjent produkt eller godt kjent måte å jobbe på, men som vi ikke har gjort. Så hvis man tenker at naboen gjør noe som vi ikke gjør, så kan det være et innovativt prosjekt for din enhet å ta i bruk det samme. Det er selvfølgelig sånn at det er mer muligheter for å ta ut penger, det er jo høyere opp i den pilen du kommer da, for at det er vanskelig å selge noe som noen andre har funnet opp før. Men det kan være like nyttig for virksomheten å ta det i bruk likevel. Det er ikke sånn at alle trenger å finne opp noe som er særskilt og spesielt. Da kan du gå på neste. I det her forbindelse med den jobben jeg har hatt siste halvåret nå, så har jeg vært kjent med det begrepet digital modenhet. Og det ser vi jo at vi får stadig vekk nye teknologier, og i hvilken grad klarer vi å ta det i bruk. Videokonsultasjoner var der som teknologi før mars i 2020. Vi tok det i liten grad i bruk. Jeg tenker at det er lurt å reflektere over hvordan er det i egen enhet, og hva er det som gjør at vi på en måte ikke klarer å implementere nye teknologier på den måten, altså det å få noe ut av det, effekt ut av det, sånn som vi kanskje har ønsket. Her jobber vi også, det finnes analyseverktøy for å se på egen organisasjon og se på hvor utfordringen er, men det er ingen tvil om at det handler både om den kulturen som er i organisasjonen, måten man leder organisasjonen på, og den kapasiteten og evne man har til den omstillingen. Jeg har jo vært en av de lederne som har vært ganske irritert på at det kommer bare nye teknologier, og så jobber vi ikke med organisasjonen rundt. Hvordan skal vi få tatt det i bruk? Så det synes jeg er viktig å tenke på. Da kan du hoppe videre, Atle. Jeg lover med spørsmål og kommentarer, selvfølgelig. Gjennom en del år som leder så har jeg jo både selv og fått tilbakemeldinger fra andre ledere på at det er vanskelig å tenke visjonært og radikal utvikling når man hele tiden, hver dag står oppe i ting som må løses og man blir fanget av drift og forholdsvis nærsynthet. Gjennom det så tenker jeg at man går glipp av ganske mye muligheter. Jeg er jo ikke så spesielt glad i fremmedord, men ambidextri var et ord som dukket opp i en sammenheng, og det er litt med dere med at vi som ledere, dere som ledere, må tenke et balansert forhold. Av og til så må man
gå et skritt tilbake og fest blikket litt lenger ut i horisonten. Så man, og det, få den balansen mellom det, det tror jeg er viktig for at man ser utfordringene i det, den virksomheten man driver, og ikke, at man ikke bare tenker forbedring på kort sikt. Jeg er sikker på at dere kjenner igjen det her og har diskutert mange ganger hvordan skal vi få tida til å jobbe mer visjonært og langsiktig. Men jeg tror det er en viktig del av det å være leder, at man setter av tid til det. Da tar vi neste. Innovasjonsklinikken. Det er jo en ære å være eneste ansatt i en klinikk, for å si det sånn. Jeg tok opp begrepet med direktøren, og hva gjør vi med begrepet innovasjonsklinikken, og foreløpig er det et begrep som står der. Men ambisjonene, og det er jo ikke en enhet der det er ansatt et knippe med folk som gjør spesielle ting, sånn som det var tenkt. Og en del av de ambisjonene som lå i innovasjonsklinikken, er ikke mulig å følge opp i dag, sånn som tjenestene er organisert i dag. Hvis du hopper litt videre, så kan jeg se hvordan jeg tenker innovasjonsklinikken. Jeg tror du hopper til neste, Atle. Jeg tenker at innovasjonsklinikken er et begrep som inneholder en del tjenester. Det er ikke en organisatorisk enhet, men det er tjenester som henger sammen for å skape utvikling og bistå klinikkene med utvikling. Og i det så kan det være veldig mange tjenester som er i helseforetaket. Noe av det går på IT, noe av det går på informasjons- og sikkerhet, noe av det går på anskaffelse. Og de tjenestene er fordelt i flere deler av organisasjonen. En del av min funksjon er å være et kontaktpunkt i forhold til de tjenestene. Det tenker jeg at det er flere av de funksjonene som bør være. Vi prøver nå å få tjenestene til å kommunisere bedre sammen, sånn at hvis du henvender deg til meg som innovasjonsrådgiver, så er det mitt ansvar å sørge for at de tjenestene, altså at man får utløst den ressursen og kompetansen man trenger i forhold til forespørselen. Sånn at hvis du henvender til IT, hvis du henvender til anskaffelse eller forsyningsavdelingen, så skal vi prøve å få tjenestene til å henge sammen opp mot en innovativ utvikling. Så foreløpig er vi der, så får vi se hva som skjer med innovasjonsklinikken. Det er direktøren som må bestemme om den betegnelsen skal strykes eller ikke. Men foreløpig er det altså en tjeneste og ikke en person. Ja. Var det forståelig, eller? Ja. Ja, det var veldig forståelig. Det var Kari. Ja, da hopper vi videre, Atle. Det som jeg tenker at vi kan bistå med, da, det er jo så hvis man har en idé, hvis man har en tanke om ting, så vil vi gjerne bistå med å diskutere hvordan skal den bringes videre. Det finnes noen tjenester for til finansiering, det finnes kompetanse på prosjektstøtte, hvordan skal du gjennomføre det prosjektet, hvilke ressurser skal du trekke ut, og det finnes metodikk for hvordan man best gjennomfører det. Videreutvikling av ideen, ja. Det kan hende at det er lurt å inngå forskjellige typer avtaler med noen. Og vi prøver å jobbe med å bygge en innovasjonskultur i Helse Nord-Trøndelag. Og det kan hende at jeg nå da setter i en posisjon der jeg får oversikt over mulige samarbeidspartnere, både internt og eksternt. Så jeg sitter ikke med all kompetanse, men jeg forventer av meg selv etter hvert å ha en oversikt over hvor kan du få kompetanse og ressurser i forhold til de problemstillingene som dere eventuelt har. Innovasjon, det er jo ikke noe som foregår i innovasjonsklinikken, eller hos innovasjonsrådgiver, det er jo noe som foregår i avdelingen. Da hopper vi, Atle.
så var det etablert et nettverk av innovasjonskontakter. Det har jeg reetablert, og så klinikkene har oppnevnt en innovasjonskontakt. Vi har foreløpig hatt et par møter i år. Jeg har beskrevet en funksjon. Det er sånn som jeg tenker at en funksjon for innovasjonskontakten skal være. Men det er altså opp til klinikkene å se hvor mange innovasjonskontakter er det behov for. Noen klinikker er så store at det er ikke mulig for en person å ha oversikt over hele klinikken. Men det er da klinikken selv som bestemmer hvor mange man vil ha. Men det har vært veldig kjekt om det kan være en kontakt oppå de forskjellige klinikkene som hadde oversikt over behovene som klinikkene har, de aktivitetene som foregår på innovasjonsområdet, og være et bindeledd og et nettverk, sånn at man har en toveis kommunikasjon rundt innovasjons- og utviklingsarbeid. Så det er det vi prøver å etablere. Og da er det litt med dere som ledere og se hvordan bruker jeg innovasjonskontakten i vår klinikk. Så jeg holder på nå å invitere til møter, og der vi kan møte innovasjonskontakter og ledere sammen for å diskutere utvikling av funksjon. Neste, Atle. Kan jeg bare få spørre et spørsmål, Svenrang? Ja. Alternativ til Åsmund, hvis du... Åsmund, ja, jeg så bare på navnet, ja. Er det noe oversikt over hvem som utpekt som innovasjonskontakter, eller nettverket ditt? Det lå nederst på den sliden som dere får utsendt. Og det er en link til oversiktene. Jeg ser at det har lagt seg noe over der. Men det ligger på virksomhetsportalen. Ja. Greit. Det som nå er jeg litt på det politiske landskapet, og det som jeg ser, det er at regjeringen har de er ikke fornøyd med innovasjonshastigheten i Helse-Norge. Jeg tenker at det går for tregt. Vi er for sent å ta i bruk og utvikle ny teknologi, og vi er for sent å ta det i bruk til pasientens beste. Regjeringen har satt opp noen prinsipper. Man tenker at det både politikere og det offentlige må gi handlingsrom og insentiver til å innovere, må nesten stave det bokstavene. Men det handler om ledelse, det handler om å utvikle kultur og kompetanse for innovasjon. Sånn at man både motiverer folk til å prøve seg, og at man det er lov å gjøre feil. Det kan man jo reflektere litt over. Hvordan er det i egen organisasjon? Hvordan jobber dere som ledere og de lederne over dere i forhold til å stimulere til innovasjonsarbeid? Så er det det med at det er veldig mye på trappene nå med at det offentlige må samarbeide med det private. Vi må få til kombinasjoner eller samarbeid som gjør at private aktører kommer mer på våre bane, og vi får utviklet produkt sammen som er funksjonelle. Så du hopper videre, Atle. Og det er jo noe av det som kalles for innovativ anskaffelse. Vi er på en måte veldig opptrent til å bestille noe, et produkt som vi vet hva er for noen ting. Men en innovativ anskaffelse handler mer om å beskrive et behov og sammen med kanskje private aktører utvikler da en løsning på det behovet som vi har. Helseplattformen er en sånn type innovativ anskaffelse, for eksempel, men den er jo svær. Det går an til å gjøre det her i mye, mye målestokk. Hvis du hopper til neste nå, Atle. Så er det litt det der med å ikke nødvendigvis kjøpe seg en ny stige, men bruk mer tid på å tenke gjennom hva er behovet, og beskrive det, og så la produsenter utvikle produkter som svarer på det.
Det som vi ser at både ledere og forsyningsavdelingen og andre er ikke så trenet på å tenke sånn type innovativ anskaffelse. Så det er noe av det ambisjonen som i hvert fall at vi øver oss mer på å se på det området. Og da er det altså, da er det altså mulig å gjøre en anskaffelsesprosess der man ikke kjøper et produkt, men du kjøper en løsning som vi ikke vet hva er for noen ting. Men det må vi komme tilbake til etter hvert. Da blir det neste, Atle. Akkurat nå ligger det ut en utlysning på såkornmidler. Vi tildelte i fjor midler til 9 prosjekt. Som fikk 60 000. 60 000 er jo ikke veldig mye penger, men det gir en mulighet til å sette av litt tid til å fordype seg litt mer i en innovativ idé knyttet til egen avdeling. Så vet vi at det finnes regionale innovasjonsmidler som tildeles sikkert på høsten. Av de prosjektene, jeg husker ikke akkurat hvor mange, men jeg tror det var 20 prosjekt cirka som fikk midler, regionale midler i år, og av dem fikk Helse Nord-Trøndelag 1. Det synes jeg er for beskjedent. Jeg synes at vi bør ha ambisjoner om å få til oss mer av de regionale midlene. Derfor så er det i såkornmidlene i år gitt en mulighet for å søke såkornmidler for å utvikle eller skrive en regional søknad. For tilbakemeldingen fra han som var Ole Kristian Thu, som satt i komiteen for Helse Nord-Trøndelag, det er at vi hadde ikke dårligere ideer enn resten, men vi skriver for få søknader, og vi bruker for lite tid på å skrive søknaden, sånn at kvaliteten på dem ikke blir god nok. Så det er også et område som jeg ønsker å jobbe mer med fremover. Neste. Ja, da skal vi, jeg er invitert gjennom, er det 14 dager, Atle? Da skal jeg snakke mer om digital hjemmeoppfølging, som kanskje er det store utviklingsprosjektet. Neste temadag er 20. april, tror jeg. Ja, 20. april. Så da blir det fokus på digital hjemmeoppfølging. Da er jeg ferdig. Flott. Og alle skjønte vitsen. Det vet jeg ikke, men da kan vi dvele på etterpå. Ok, er det noen andre spørsmål, kommentarer? Da håper vi Åsmund lykkes med å få oss opp igjen på innovasjon og utvikle oss videre på det. Takk skal du ha, Åsmund. Da har vi Peresen. Ingegjerd som skal dra oss igjennom i dag. Ja, og i dag har jeg faktisk klart å trykke på start video. Det gjorde jeg ikke sist, så nå er jeg i gang. Det er jo temadag i dag, og da hvis du går til neste folk, så vil vi se at det kommer en beskjed her. I dag. I ettermiddag så vil det være en produksjonssetting av ny versjon med noen rettelser og noen nye funksjonaliteter. Og derfor så er det nedetid mellom klokka 16 og klokka 19 i dag. Det betyr at du må logge deg ut av RS-en før klokka 16. Hvis du ikke gjør det, så blir du kastet ut, men det er best å logge seg ut. Og i morgen tidlig når dere kommer på jobb, så kan dere starte RS-en. Hvis det ikke funker, så kan det være lurt å starte PC-en på nytt før du begynner å ringe til Hemit eller PRS support. Da kan du fortsette, Atle. Det kommer en del nye funksjoner, og denne funksjonen som jeg beskriver her nå, den er faktisk lansert fra ledere i Helse Nord-Trøndelag, som vi da har tatt opp i den regionale gruppa vår, og har fått gehør for, og den er da bedt om at skulle utvikles da fra leverandøren.
Og nå blir den levert på denne versjonen. Og da er det sånn at du har sendt en SMS fra RS-systemet, og da er det ikke vikarbookingen, men det er under administrasjon og SMS. Og så er det sånn at ansatt kan svare på SMS-en. Og før i dag så kunne man da gå inn og sjekke om det var kommet noe i den svarfunksjonen. Da måtte dere inn på den under administrasjon og SMS for å se. I morgentidlig når du logger på, så får du beskjed om at det er et nytt varsel som er lagt til, eller som kan legges til. Og da er du på mitt arbeidsbord, og du skal hake ut at du vil vise SMS-melding eller svar da, som ikke er lest. Til høyre der så ligger det en melding som jeg har sendt, og der vises det også et svar. Der står det at det var sendt fra Kent Bjørnsen, det er mitt navn på testbasen det. Og melding er at jeg tester SMS, og så har jeg svart OK. Når dere trykker på det svaret, det er akkurat samme funksjon på mitt arbeidsbord som på alle andre varsler. Når dere dobbeltklikker på det varslet, så kommer dere inn i det bildet da, som dere før måtte gå og sjekke. På det som ligger her, så er det et veldig kort svar. Det står bare OK. Hvis de har lagt inn et lengre svar, så vil du ikke se hele svaret i den meldingen som kommer opp. Du må altså inn og sjekke svaret inn i den funksjonen som du kommer til. Da kan du gå til neste. Det også blir mulighet da for å sende en SMS hvis du forskyver vakt. Det har jeg ikke lagt med noen bilder på. Jeg tenker at vi må vise dere det ved en senere anledning, eller dere kan sjekke litt selv. Jeg kommer til å legge ut en sånn kort versjon på nettverkssiden vår, der det er beskrevet hvordan det kan gjøres. Så er det en liten tekstendring for dem som har legegruppen og bruker avtalefestet utdanningspermisjon, det vi kaller for AUP. Og der var det en tekst som det sto IG, og det var ikke mange som skjønte hva det betydde. Det betydde da ikke godkjent, men det har vi fått endret til at det er avviklet dager. En liten sak, men viktig å forstå. Ja. Da fortsetter du. Så er det kommet et nytt filter, og det er i Azure-hold. Og der kan du da filtre hvilke koder du skal se nederst på bildet når du har opp Azure-holdet. Da må du først høyreklikk i den raden der det står dag, aften og natt. Og så må du da velge da synlige vakter for bruker. Hvis du da glemmer av å gå og starte vis koder først, så vil du ikke få opp noen koder. Og da må du opp på toppen. Dere ser det ligger verktøylinja helt øverst på bildet her nå. Og da må du på innstillinger. Og der vil du finne den nye funksjonen med å velge synlige vaktkoder for bruker. Ja. Da har jeg vel ikke noe mer å fortelle dere i dag. Ja, det er fortsettelsen på den jeg gikk gjennom her. Altså her velger du hvilke vaktkoder du skal hake ut. Og får det frem da, sånn at du kan utelukke enkelte vaktkoder når du jobber i Azure-holdet. Og så er det en liten endring på plan. Nå er jeg i planmodulen, og dere som har ansatte som går rundturene, som vi sa i gamle dager, altså tredelt snitt, så vil dere vite at det kommer opp på høyre siden beregninger av tredelt snitt. Og nå har de lagt en oransje bakgrunnsfarge som viser hvis det er noe som må justeres. Det er samme funksjonaliteten som før, at det ligger en rød prikk på alle de her bildene
Og da er det en sånn tooltip, altså en liten lapp som viser og sier noe om hva dere må gjøre i det enkelte tilfellet. Så her er jeg på planmodulen. Ellers så har vi planlagt litt Skype-møter fremover i forhold til tema som vi ønsker å sette fokus på. Og det første temaet som vi skal ha, det er ferie, og det har vi delt opp i tre bolker nå. I hvert fall tenker vi det, og da er det for turnusarbeidere, og det er for dagarbeidere, og det er for legegruppen, fordi at de behandles forskjellig inni RS-systemet. Og det kommer vi tilbake til med invitasjon. Ja, da var jeg ferdig, Atle. Fikk jeg noen spørsmål da. Takk skal du ha. Var det noen i chatten, Kristine? Ingen i chatten her nå. Og ingen som har noen umiddelbare spørsmål som de ønsker å ta opp til Ingegjerd? Sjansen var nå. Ok. I neste møte så har vi planlagt at vi skal ta det temaet som forsvant ut i dag, arbeidstidsavvik og oppfølging av disse. Vi skal også få møte den nye IKT-sjefen og spesialrådgiveren på IKT som han har sammen med seg. Og så skal Åsmund ta det temaet han snakket så vidt om nå, hjemmebehandling, og følge opp den tegneserien sin der. Så kommer PRS-en med nytt. Og så minner jeg på fremtidige tema og sendes til meg på e-post. Det er lov for alle og enhver å melde inn tema, og så tar jeg kontakt igjen om disse temaene kommer med eller ikke. Kjetil føler meg veldig godt i dag. Da. Jeg lurer på om vi skal begynne møtet på søndagen. Skal vi det? Så har jeg skrevet 18. feil dato. Ja, det skal være 20. selvfølgelig. Takk, Kjetil. Hva skulle man gjort uten sånne som passer på som deg? Det er veldig bra. Da har ikke jeg noe mer. Er det noen som har noen kommentarer til måten vi gjennomfører møtet, så kan du enten si noe nå, eller du kan ta det på en mail til meg eller Kari. Så skal vi justere oss hvis det er nødvendig. Jeg tror i hvert fall fornøyd med å justere fra 18. til 20. Det er veldig bra. Ja. Det setter jeg også pris på. Da sier jeg takk for i dag, alle sammen. Takk for det. Det er sikkert nok å gjøre. Ha det bra. Ha det.